Efesaren 3:14. For this cause I bow my knees unto the Father of our Lord Jesus Christ. Atlas I årene er, of our Lord Jesus Christ, mangla og i Alexanderskon Biblion, som de brukar å sleva iver enn. Som jeg har anstigt for det. Victor sier, «Tøy det at du bare ikke knæmøyne for fægeren». Hvor tåler han ikke til at det er fæger vår Herre Jesus Kristus? Sagt du, fæger vår Herre Jesus Kristus, til lærer hans herre goddomløyka, at det er fæger hans herre. Men til avvis knorla som har stitt teksten og det ble gjort nere i Alexandria. Tekstus og septus er vi ikke lagt av trett på Bibelen. Tøy at du finner tøyingar, gamla tøyingar, førstehåndstøyingar, fra greska teksten som heves i åren vi, gamla tøyingar. Efesos 3:14 og Dal. Tessvegna det at du bodje knæmøyne for fægeren. Først King James hun sier sjående, for hesa grund bodje mun knø for fægeren vår Herre Jesus Kristus. Bodje mun knø. Epheser 3:14. Deshalben beuge ich meine Knie gegen den Vater unsers Herrn Jesu Christi. Halleluja. Hatte Guds ord. Det som Dahl og Victor har givet dere tver Satans perversioner av Bibelen, og Satans perversioner jo ikke Guds ord til helvete fritt honom. Og i Jesu navn, amen.